Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen til en ny video her på min kanal. Dette er en oppdateringsvideo. Jeg har lagt litt gameplay i bakgrunnen her med Payday 2. Det har vært litt opp og ned med videoer på kanalen i det siste, og det må jeg bare beklage. Men det er fordi at jeg har fått meg jobb, som holder på fra mandag til fredag. Og det tar mye tid og energi. Jeg orker ikke vanligvis å ta opp noe og spille noe når jeg kommer hjem. Vanligvis så er det i ukedagen i hvert fall, blir det mest brukt på å jobbe, sove, trene og spise. Det er så å si det som blir brukt, dagene blir brukt på i ukedagene. Og i helgene så bruker jeg tid på å være med venner og sånt nå, så det har vært litt lite tid til å lage videoer. Jeg har ikke hatt så veldig motivasjon til å gjøre det heller. Jeg har liksom ikke finnet et spill på PC-en hvor jeg kan livestreame det, eller bare ta opp masse og lage masse videoer på det. Men nå har jeg spiller litt rann Nintendo Switch da, jeg har fått meg det, skaffet meg det, og det har jeg brukt mye tid på. Hvis jeg hadde hatt utstyr til å ta opp det, så hadde jeg gjort det. For jeg har spilt både Super Smash, jeg har spilt Pokémon Let's Go Pikachu, jeg har spilt, hva heter det, Super Mario Odyssey, jeg har spilt litt det. Men jeg har ikke utstyret til å ta opp noe av det. Jeg må vel ha en sånn Elgato Game Capture, eller hva søren det heter for noe, og det har jeg ikke. Men ja, det har vært litt opp og ned med opplastninger på kanalen i det siste. Og da vet dere at det er det som er grunnen. Jeg har ikke lyst til å avslutte den kanalen her, jeg har jo lyst til å holde på med det, men det er vanskelig, det er veldig vanskelig å finne tid til det. Hvis det hadde vært jobben min, så hadde jeg jo selvfølgelig hatt masse tid. Hvis jeg hadde hatt YouTube eller Twitch som jobb, så hadde jeg virkelig gått inn for det. Da hadde jeg jo skaffet et sted hvor jeg hadde pyntet opp i bakgrunnen med litt tøft, en tøff bakgrunn med lys og sånt nå, og som ordentlig bra kvalitet på livestreamene for eksempel, hvis jeg kunne gjort det. Og så laget videoer på de livestreamene og lagt det ut på YouTube etterpå. Men for å kunne ha YouTube og Twitch som hobby, jobb, så er jeg nødt til å ha et publikum. Og det, jeg har holdt på med YouTube nå i, er det 5-6 år tror jeg, som jeg har hatt den kanalen her. Lastet opp litt opp og ned sånn jeg har lastet opp. Noen ganger har jeg lastet opp videoer nesten hver dag. Noen ganger har jeg lastet opp videoer, kanskje 6 videoer per dag, for jeg har tatt opp så mye. Men det beste er jo selvfølgelig å laste opp hver dag. Og det gjorde jeg flere ganger i flere perioder, og fikk ikke noe spesielt store. Altså jeg setter pris på folk som har abonnert til kanalen her. Jeg har jo en 208 eller noe sånt nå abonnenter, og det er bra for så vidt. Men når du tenker på at jeg har holdt på med YouTube nesten i 5-6 år, så er det er ikke godt nok, rett og slett. Og det er ikke godt nok abonnentantall for at jeg skal klare å ha det som jobb og leve av det. Det går ikke. Så jeg har akseptert for flere år siden at YouTube kommer bare til å være en hobby for meg. Og nå som jeg ikke har så mye fritid, når jeg har den jobben jeg har nå, så har det blitt lite tid til YouTube. Men jeg føler at det er lenge siden jeg har laget en oppdateringsvideo, og det. Så jeg vil gjerne si til dere hva som er statusen da, og hva som er grunnen til at jeg ikke har lastet opp noe særlig det siste, og grunnen til at det har vært litt opp og ned da. Så da vet dere det, at det er det som er grunnen, at jeg har vært litt opptatt med jobb og sånt nå. Har ikke hatt tid eller motivasjon til å gjøre det. Jeg har mange spill på Steam som jeg har lyst til å spille gjennom. Og som sagt, hvis jeg hadde hatt YouTube som jobb, så hadde jeg prøvd å gjøre det så profesjonelt som mulig. Jeg tror jeg hadde syntes det hadde vært veldig moro å ha det som jobb. Kunne spilt for eksempel Luigi's Mansion på Halloween, fullført det, for det har jeg aldri fullført. Finner jeg en måte hvor jeg kunne tatt opp det på det GameCube-spillet, altså Luigi's Mansion, det første. Tatt opp det og livestreamet det, jeg tror, og kanskje kledde meg opp litt i Luigi-kostymer og sånt. Jeg tror jeg kunne hatt det veldig moro med å ha en sånn type jobb. Men igjen, da må du ha et publikum for at det skal gå, og det er veldig vanskelig å få tak i. Det har jeg skjønt. Men ja, det. Jeg pratet ganske lenge, nesten 5 minutter. Men jeg tror jeg har fått sagt det meste nå, hva som er grunnen til at jeg har vært borte, hvordan det blir fremover. Ja, jeg har jo tenkt å prøve å laste opp flere videoer fremover, men det kommer nok til å være en sånn stund fremover nå, hvertfall når jeg har den jobben jeg har nå. Så ikke forvente at det kommer noe kjempe masse videoer, egentlig. Kanskje en gang iblant, hvis jeg spiller Borderlands med Atle for eksempel, så kommer det nok et par videoer. Men ikke forvente at det kommer noen videoer hver dag og sånt nå, for det er det vanskelig å finne tid til å lage de videoene. Så ja. Jeg har sagt det, hva som skjer med kanalen fremover. Ja, for jeg bryr meg veldig om den kanalen her. Jeg har jo brukt mye tid og energi på å lage de videoene jeg har laget til den kanalen her. Jeg har jo
over, ja, 1000, over 1600 videoer på den kanalen her, og jeg synes det har vært veldig moro å holde på med det som hobby. Livestreama Dead Island og Borderlands og sånt, nå synes jeg har vært veldig moro når jeg holder på med det, og lagde de forskjellige seriene, og ja, men jeg har så mange spill også på Steam, som jeg ikke har spilt enda, som jeg har lyst til å lage serie på. Battleblock Theater blant annet, Rise of the Tomb Raider, flere Lego-spill, det er liksom, jeg har så mange spill jeg har lyst til å spille, men det er, og jeg har mange spill på konsoler også, som på PlayStation og Nintendo og sånt nå, som ikke jeg har spilt nesten. Men det er liksom bare det å finne tid, det er det som er vanskelig, å finne tid til å spille de spillene og sånt nå, og ja, det er ikke lett å finne tid til det. Men ja, nå føler jeg at jeg babler. Det her blir kanskje, jeg vet ikke om det her blir den siste videoen før jul og før nyttår og sånt nå, så hvis ikke jeg ser dere i noen livestream eller sånt nå, senere, jeg prøvde å livestreame faktisk tidligere da, Far Cry, når jeg tar opp det her, Far Cry 4, og det gikk ikke, det var et eller annet som gikk skjeis, og så klikket det, og så bare ga jeg opp, da bare, nei, det er ikke, vi har sluttet livestreamen, og så bare, ja, men nå babler jeg. Hvis ikke jeg ser dere før julaften, nyttår og sånt nå, så vil jeg gjerne ønske, da vil jeg ønske dere en god jul og et godt nyttår, og håper dere koser dere på julaften, spiser masse ribbe, eller hva noe enn dere spiser, koser dere med familie og venner, koser dere på nyttårsaften også, ønsker dere godt nyttår, og så får vi håpe, jeg har veldig lyst til å lage flere videoer, og forhåpentligvis blir det litt rann videoer i 2019, men jeg lover ikke noe, men ja, det er bare det jeg ville si til dere, folkens. Liten oppdateringsvideo, jeg tror ikke det er noe jeg har glemt. Hvis det er et eller annet dere lurer på angående kanalen og sånt nå, så er det bare å legge det i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å svare på de så kjapt som mulig og så ærlig jeg kan. Ja, jeg tror ikke det er noe mer jeg trenger å si. Ja, vi pratas forhåpentligvis senere, folkens, i neste video. Ønsker deg igjen god jul og godt nyttår, det har jeg allerede sagt. Ok, nå bare babler jeg. Ha det bra, folkens.